Men det som jeg skal snakke om, det har jeg erfart at dette er relevant i veldig mange aldersgrupper. Selv så har jeg brukt utrolig mye av mitt liv på å ikke være god nok. Du, så mange timer jeg har brukt på det. Og så mange timer jeg har brukt på å sammenligne meg med folk som er mye flinkere. Jeg har gått ganske mye av mitt liv til det. Og så mye tid jeg har brukt på å være redd for at noen skulle avsløre meg. At noen skulle skjønne. Jeg kan egentlig ingenting. Nå skjønner de. Nå kommer noen til å skjønne det. Jeg er ikke flink nok. Fortsatt så kan jeg komme med den der. Den ligger der fortsatt. En dag så skjønner de. Det kan jo ikke være leder. Det går jo ikke an. Ikke sant? Den ligger der av og til. Så må det kutt ut. Vi bruker utrolig mye tid på sånne ting, veldig mange. Og for en del år siden, da jeg begynte å bli en år siden, jeg var ganske voksen før jeg leste i en bok av Ole Magnus Olavsrud. Der jeg leste om dette med selvfølelse, og plutselig så gikk det et lys opp for meg. Oi, det er jo lav selvfølelse jeg strever med. Det er jo det jeg sliter med. Men nå har jo jeg skal dele til det. Ja. Jeg har en del notater for noe mye av det jeg sier. Det er jo det som er, for jeg var jo på en måte veldig frimodig og stor og var tydelig, og jeg var ikke redd for å vise meg sånn sett. Og samtidig så var jeg så utrolig liten på noen områder. Og jeg hadde veldig, innerst inne så var tankene veldig små om hva jeg egentlig kunne. Som sagt så brukte jeg mye tid på å sammenligne meg med alle andre. Det er jo fantastisk mye bortkastet tid. Jeg har brukt av livet mitt på det, men sånn var det nå. Jeg er så gammel at jeg holder meg her borte. Jeg er ikke så hybla god på prosjekter og sånn, så jeg holder meg på tavla. Hvis vi tenker selvbilde som et bilde, så for at vi litt lettere kan skjønne forskjellen, hva er det dette bildet består av, så har jeg delt det i selvfølelse og selvtillit. Dette er et redskap for å kunne skjønne litt mer hva er forskjellen på det. Det er sagt masse om dette, og jeg har sleit med å skjønne hva er forskjellen på dette, og så hjalp det meg å se det sånn. Det er to forskjellige deler som utgjør selvbildet. Og bildet jeg har meg selv, det er jo veldig interessant. Jeg har jo aldri sett meg selv. Ingen av oss har sett oss selv på ordentlig. Det er egentlig litt morsomt. Jeg har jo på følelse av sett meg, men jeg har jo ikke det. Jeg ser jo bare meg selv i speilet. Jeg ser meg på bilder, jeg ser meg på videoer, og vi blir jo til i møte med mennesker, ikke sant? Vi blir jo til i møte med menneskene. Det er der vårt bilde av selv dannes. Og da er det så utrolig viktig, hvem er det som ser på oss? Med hvilke øyne, med hvilken erfaring er det de ser på oss? Hvordan er det vi blir møtt? Og ikke minst er det viktig, hvordan er det foreldrene selv har blitt sett på oss? Hvordan har de blitt sett? Nei, hvordan har de blitt sett på? Og hvilket blikk er det de ser på oss med? Så er det mange andre også som kan være med og gjøre selvfølelsen bedre. Men det viktigste er hva vi har fått hjemme. Og ganske tidlig så begynner vi å bygge dette, ikke sant? Dette begynner med en gang å bygge dette bildet. Og så er det sånn at når vi er nyfødte, så kan vi ikke gjøre så veldig mye annet enn å grine og spise og sove, ikke sant? Det er kanskje negativt å begynne med grine, men vi sover og spiser og griner og bæsjer og sånne ting. Og så fyller vi på, og så får vi på en måte dekket behovene våre. Så får vi dekket behovene de fleste. Dessverre er det ikke alle som gjør det, men de fleste gjør det. Og så er det det at det skal ikke så veldig mye til før vi begynner å høre «Å,
Du så flink til å sove, du så flink til å krabbe, du så flink til å spise, du så flink til å tegne, du så flink til så kommer det ene etter det andre. Så blir vi flinkere og flinkere og flinkere. Og i den verden vi lever i nå, og så mange lever i nå, så handler det utrolig mye om å vise til flinkhet. Og så fyller vi på denne siden her. For disse to her, de blir fylt på forskjellige måter. Og nå har dere kanskje allerede skjønt forskjellen her. Ikke sant? Her handler det veldig mye om å mestre, være flink. I det øyeblikk du sier flink, så går det mye på selvtillit. Og vi skal snakke om det også. Men vi kan så fort glemme at vi trenger denne siden her. Vi trenger så inderlig å høre at noen glad i oss, noen stolt av oss, noen har tid til oss, noen ser oss, noen tar oss for den vi Vi må ikke mestre noe hele tiden. Det det vi får på denne siden her, på selvfølelsesdelen. Det å bare være sammen. Vær så god, Mine. Det å bare få lov å være sammen. Tenk hvor godt det å høre. Og det så godt å være sammen med deg. Du kan tenke noe så deilig å høre. Og det så deilig å være sammen med deg. Og da har jeg ikke mestret noe annet enn at jeg bare i samme rommet. Ikke sant? Og det så lurt å si det også. Og ikke bare tenke det, men å si det til den du er sammen med. For da styrker du selvfølelsen til den andre. Ikke sant? Så enkelt det, men man må være bevisst på det. Og så vi litt redd for å si det, for vi redd for at den andre ikke skal ta det imot. Så det er mange sånne mekanismer som slår inn. Men i hvert fall så erfarte jo jeg, for min del, at jeg hadde fått ganske mye her. Jeg var ganske flink. Jeg var flink på skolen, jeg var flink til å spille piano, jeg var flink, sånn ikke verdensmester, men jeg var flink i forhold til mange andre. Og selvfølgelig så sammenlignet jo jeg meg med de som var enda flinkere. Tenk om vi brukte mye mer tid på å sammenligne med alle de 1000 som dårligere. Det er mye lurere, men vi gjør ikke det. Vi går jo alltid oppover. Vi går jo alltid oppover, strekker oss oppover, uansett. Og uansett hvor mye vi kan, så finner vi noe som kan enda mer. Det er jo en pes å holde på sånn. Og for jeg brukte så mye tid på det, nå blir jeg blaffer i det. Så andre dem, de kan mer. Jeg fikk unna sitt der, jeg kan jo få hjertebanka mindre, ikke sant? Det er ja, hvis man ikke er fornøyd, så får man være å være fornøyd. Det er ikke verre med det, jeg dør jo ikke av det. Men vi kan jo kjenne på det, ikke sant? Jeg dør jo ikke av det. Og så var det sånn i meg at jeg fikk mye positiv tilbakemelding. Jeg fikk mye skryt av ting, men allikevel så hadde jeg ikke opplevelsen av at det var nok inni meg. Og jeg har tatt mange valg i livet, og valgene ble ofte farget av at jeg selv ikke trodde det var flink. Ikke objektivt, men min følelse av det. Og mine foreldre var dessverre ikke noe som helst opplært i dette. De kunne jo ingenting, og de kan, eller min far død, så jeg skal ikke si noe om han nå, men mor kan fortsatt ikke dette språket. Hun kan jo ikke si at hun glad i meg. Hun er ikke vant til det. Og jeg oppvokst, jeg jo litt eldre enn de fleste der, men jeg oppvokst en tid der vi kunne jo bli himmelske hvis vi hørte noe positivt. Det var jo nesten ukristelig å skryte, så det var bedre å være litt sånn, holde det litt nede, det var liksom det mest fromme. Det ble litt blandet i forkynnelsen at vi ikke kan bli frelst av, vi kan ikke frelse oss selv, ikke sant? Der ble vi veldig liten da. Det er jo litt et bilde vi har oss selv, apropos det. Men derfor så skjønte jeg plutselig at det er det jeg savner hele livet, anerkjennelse. Noen som er glad i meg for den jeg er, ikke for det jeg gjør hele tiden. Og brukte masse tid på å bygge opp det og få oppmerksomhet. For det at jeg ikke visste bedre, så brukte jeg jo bare tida på å få den enn det andre. Ikke sant? Jeg brukte mye mer tid på det. Jeg torde jo ikke å gå inn i et landskap her, jeg var ikke kjent med det. Og så måtte jeg begynne å trene, for da skjønte jeg plutselig, hei, her må jeg gjøre noe, her kan jeg gjøre noe. Og det er det som er det fantastiske budskapet i det jeg har å komme. Man kan gjøre noe med det. Man kan gjøre noe med det i alle aldersgrupper. I år, og i fjor, så har jeg jo stadig samtaler med godt voksne mennesker. Og det er jo fantastisk når damer på 69 år sitter og nei, nå skal jeg slutte å sitte her og føle meg så utrolig lite verd. Nå skal jeg hjem og øve på alle disse tingene du har sagt det kan du øve på. Ikke sant? Det er jo fantastisk. Det går an. Det går an.
Og jeg har jo jobbet masse med 19-20-åringer, og det er jo så utrolig gøy. For der er det jo litt fortere fremgang, det må jeg jo si. Det går litt raskere for de enn de på 70. Ja, jeg har mer tro på at jeg kanskje har en hensikt, men allikevel så er det artig at det kan skje noe i alderen. Og jeg var voksen. Jeg var jo litt 30-40 år altså, før jeg begynte med dette og jobbe med det. Og jeg måtte jobbe mye med det. Det er ikke sånn at, oi, vips, der hadde jeg skjønt det, og så var det i gang. Jeg måtte øve. Og jeg måtte øve på mange ting for å bygge meg opp. Kaste meg ut på å prøve. Men det som er gøy, det er, altså poenget er at når vi har litt sånn jevnt her, når dette er litt jevnt, så har vi det bedre med oss selv. Og det gode budskapet er at hvis du styrker selvfølelsen, hvis du jobber med den som det er mulig å gjøre noe med i alle aldre, så har den en positiv virkning på selvtilliten. Men om du bare dytter på og flink, og alt det der, så påvirker du, blir det ikke noe tryggere inni deg å høre at du er flink. Du kan nesten bare bli enda mer utrygg av å høre det, for da får jeg enda mer prestasjonsangst for neste gang jeg skal gjøre noe. Sånn at vi blir ikke nødvendigvis tryggere. Ja, det er hyggelig å høre det også, for all del. Men jeg trenger jo først og fremst at folk blir rørt av noe de holder på med, at det betyr noe for dem, at jeg er den jeg er, at venner trives sammen med meg, ikke sant? Det er det, familien, at jeg er glad i meg. Altså, det er det som betyr noe. Det er det som er viktig for at jeg blir trygg. For at jeg blir trygg med meg selv. Skal vi se, jeg kan alltid så mye god til å holde meg til det jeg har tenkt å si. Skal vi se, jo, jeg har tenkt å si det, men jeg har mye erfaring med, jeg har skrevet opp mye av dette. Mye erfaring med dette med ungdom som er 19-20 år, og som da strever med selvfølelsen. For når jeg ble klar over dette selv, så skjønte jeg jo bare plutselig at oi, dette er jo et ganske vanlig problem. Det er ikke bare meg som strever med dette. Og det har vært utrolig artig å jobbe med det, for det kan endre måten å tenke på, det kan endre. Og mitt viktigste argument for det er jo at når du får det bedre med deg selv, så får du det bedre i forhold til andre mennesker. Og jeg tror også at hvis du klarer å tenke mer positive tanker om deg selv, så kan det også påvirke gudsforholdet ditt. For hvis du tenker at jeg må prestere noe, jeg må være så flink for at noen skal være glad i meg, så er det veldig fort å overføre dette til gudsforholdet. At vi tenker at jeg må prestere, jeg må være snill, jeg må være flink, jeg må kunne så mye for at Gud skal like meg også. Men det er ikke nødvendigvis alle som har det sånn, men det kan være, og jeg har erfaring for at dette har påvirket gudsforholdet til mange. Og da er tenker jeg, litt i forhold til det du sa, Bjørn Erik, at det er en sånn indirekte måte å forkynne på. Og jeg snakker kanskje ikke om Gud nesten i det hele tatt, men det gjør samtidig noe med gudsforholdet. Jeg har skrevet en helt lang ramse på hva som kjennetegner personen med lav selvfølelse. Og det er helt sikkert mange flere ting enn dette. Jeg lurer på om vi skal bare ta nå at dere får 1 minutt til å sitte 2 og 3 sammen, så prøver dere å tenke, hva er forskjellen? Hvordan kan man si ting forskjellig? Dette er jo vesentlig for jeg hopper litt fort over her. Hvordan kan man si ting til den andre som styrker selvfølelsen? Hva blir forskjellen på hvordan vi snakker? Og det er litt viktig å få på plass. Jeg var litt kjapp her. Vi tar det nå. Nå snakker dere i 1 minutt sammen. 2 ting jeg har lyst til å si. Det ene er at man kan tenke, når man har lav selvfølelse, at det er ingen som ser meg, det er ingen som bryr seg om jeg kommer eller ei. Og det tenker jeg dere møter mye ungdommer som kanskje uteblir. For de kan tenke, ikke nødvendigvis fordi de ikke gidder, men de kan ha en sånn opplevelse av at det ikke er noe betydelig når de kommer eller ei. Jeg har møtt dette veldig mye med elever. Og når jeg da begynner å bemerke hvor du savner deg, så så du har merket at det ikke var det, ikke sant? Ikke for å begynne å straffe dem, men liksom bekrefte at jeg savner dem. Og så er det også noe som skjer at har man lav selvfølelse, så er man fort et bytte i forhold til mennesker som utøver makt. For de leser det. Her har du et sånt punkt. Det kan jeg ta. Derfor er det også viktig å kunne bygge opp den siden. Denne siden her, for tryggere. Nå er dette veldig kjapt og overfladisk, men noen innspill. Jeg har bare, kan jeg si bare de 4 tingene som jeg har sagt. Jeg har fått en lang ramse om hva kan dere gjøre, hvordan kan dere gjøre ting. Dette er veldig kort i forhold til hva jeg pleier å holde på med, å ha
jo øvelser og ting og tang, så det er litt sånn utfordring for meg å si det så kort. Men for eksempel, det å begynne å si takk for ting, ikke bortforklare, men å si takk til alle som alt du får, samme hva de kan og hvem de si takk, det var hyggelig, i stedet for å si, nei, det var ikke så bra, jeg snakket feil på andre verset, eller jeg gjorde det var ikke så bra, så begynner vi å unnskylde. Takk skal du ha. Hvis noen synes det er godt det du har laget, så si takk og ikke si at det skulle egentlig være sånn og sånn. Så vi hele tiden så finner vi på unnskyldninger for ikke ta det imot. Tren dere på å si takk. Sorter sterke og svake sider. Har du bare sånne så mye sterke sider, så har du veldig urealistisk selvbilde. Har du bare svake sider, så det også veldig urealistisk. Og mange nå for tiden får jo sinnssykt mye på den siden der. De bekreftes hele tiden av å flinke. Og det jo krevende. Det blir ikke noe tryggere av det. Ikke sant? Det blir urealistisk. Og så det det med å si hva du mener. Din mening like viktig som alle andres. Øv deg på å si hva du mener. Det kjempeviktig. Og så gjør jeg en ting nesten hver kveld. Det å skrive en bok. Der jeg skriver 3 ting jeg takker for den dagen, og 3 ting som jeg har gjort bra. Sånn noenlunde greit. Det ikke sånn all verdens. Særlig har jeg gjort noe som krever mye av meg, så jeg fornøyd med det. Noen ganger det at jeg har fått vasket opp og ryddet opp, så det greit. Ikke sant? Og så legger jeg frem resten av siden som en bønnebok. For meg det blitt en bønnebok, og det en måte å styrke seg selv på. Her har jeg en bok som kanskje ikke det mest... Den ikke teologisk, og det... Hun ikke kristen, men dette et av mine store forbilder. Når jeg leste henne etter at jeg hadde jobbet med dette, så falt veldig mange ting på plass. Mia Tønblom heter hun. Jeg veldig inspirert av hennes tenking, og jeg vil anbefale dere å lese den boka der. Da tror jeg det var det jeg rakk. Ja.